Ja, nå har jeg slipt en del bor. Så er den klar da. Og så slipt 6, 8 skal til på den 9. Det er for det meste litt sånn halvstore bor, mellom 8 og 10 millimeter eller noe. Men en ting som er litt artig da, det blir jo en del metallstøv ut av det her. Så jeg hadde en liten magnet som jeg smalt fast i en skrue. Og så bare drar jeg den litt sånn rundt, hvis jeg nå hang den seg fast i den mutteren der da. Dersom ikke det er noe magnet, eller noe som er magnetisk, så suger det til seg, skal vi se. Det er litt artig da. Hvis vi ser her nede nå, ikke der da. Men her nede, så ser vi at den trekker til seg metallstøvet. I stedet for å børste, så kan jeg bare dra den over. Så får jeg med meg alt her og bare forsvinner. Sånn. Nå hang den seg fast i den, men det får ikke hjelpe. Sånn. Og så er det litt oppå her da. Og det jeg gjør da, det er at jeg tar og, du ser den blir helt sånn hårete, magneten. Så det jeg gjør, det er at jeg tar av magneten. Sånn. Og så bruker jeg fingrene. Nå har jeg en klype her. Tar opp i den lille dåsa der. Og da får jeg rensa den til neste gang. Sånn. Det som er litt artig med sånt metallstøv da. Hvis du har en magnet, så altså hvis jeg for eksempel sprer det utover på en flate, så kan jeg ha en magnet på undersiden som lager en litt sånt artig mønster. Det skal jeg prøve på, så ta noen bilder eller få film senere, men jeg må spare opp litt i den dåsa her da. Så får vi se. Sånn. Setter jeg fast i skruen. Så drar jeg litt grann til her. Sånn. Og så er jeg på med den igjen. Og den skruen jeg satte der og mutteren på undersiden fungerer så fint som snus. Så du kan si nå så da har jeg hacka den. Skråstrek forbedra den. Og det samme skal jeg gjøre med den andre jeg har, som er makan. Bare den her mangler da. Pluss at den hylsa inni der, som den skruen går igjennom, den var knekt på den andre. Men da har jeg den andre i reserve, kan du si da. Så nå har jeg tatt to bor her, men det tar litt tid, fordi at den vinkelen her og den vinkelen som er på borra, den kan være litt forskjellig, sånn at
Det kan bli litt sånn gnikking. Men neste gang jeg skal bore, så har den jo den satte vinkelen som er på den nå. Så da vil det gå fortere. Så da, da tar jeg et bor i ny og ny, for jeg har ganske mange bor som jeg skal gå igjennom. Det som er litt synd da, det at den taket, de minste borra, men det klart, de jo litt vanskelig å se også. De jeg nesten har lupe for å se hva jeg skal gjøre. Men, sånn er det. Det er, ja, så jeg vasket søppeldunken i da, eller altså hena di da. Der hvor suklene blir kastet opp i, som faren min sa. Han kalte det for sukler. Sukledunk, sånn. Og det er vel, det var samme som skylledunk den gangen. Men sukler, det var noe han tok med seg fra foreldrene vel, som bodde nede i Kragerø. Når jeg var liten så hadde vi skylledunk. Vi hadde skylledunk, og det var der vi kastet matrester. Og det var vel en gang i uka vel, så kom Grise-Jonas, som vi kalte den. Han hadde en gård rett ved siden av skolen vår, på Vestsida. På andre siden av bekken. Der hadde han tupper og griser. Og det var et svareleve noen ganger der borte, med de grisene og tuppene og greier. Men det han gjorde da, det var at han kjørte rundt med en... det var vel med hest vel, og så en sånn svær trekasse, som var tett da selvfølgelig. Og der kjørte rundt og samlet, vi hadde jo en sånn tretønne, kan si whiskytønne da, som vi hadde suklene i. Og da kom han da, og det helte oppi, det var potetskall, og det var matrester, kjøttabein og alt mulig. Og det var veldig mye rotter som holdt rundt her, de gnagde høl i den tønna etter hvert huset, den byssa av rotter. Men i hvert fall, han samlet sammen da, fra hele distriktet, og så brukte han det som dyrefôr. Og da på gården, så heiv den opp i en svær kjele av et eller annet slag, og kokte de matrestene da. Og kan godt være han hadde noe ekstra snop oppi der. Epler og kanskje andre ting. Grønnsaker og sånt noe. Så da kokte den det og ga det til tuppene og til grisene. Og da kom det forferdelig lukt da, selvfølgelig. Og så var det en nabogård bortafor der. Det var en som kjørte rundt, og han hette Nikolaisen forresten. Han var, og en til, eller og, kanskje det var i hvert fall to mann. De hadde sånne trekasse de også, på hest og kjære. Og den gangen så var det utedasser, nede hele veien. Det var bare vi som hadde porselenstoalett, for pappa jobbet på PP. Så nedover den husrekka nedover her, og på andre siden sånn. Jeg vet jo ikke om det var hvor mange det var, men så hadde vi utedasser i tilbyggerne, og da kom de og tømte utedassene, og da var det forferdelig stank i området der. Og da brukte de bøtter. Senka bøtta ned i dassen da, og ut på, fra utsiden, sånn lem vel, som de åpna, og oppi. Og det lukta jo mannskitt over hele distriktet. Og så skulle jo det greiene her ut på jordene, i nærheten av gården da. Og det lukta jo mannskitt uker etterpå.
Så sånn var det den gangen. Men det er jo artig å tenke på da. Men sånn var det, og nå har vi jo fått nye dunker til soklene, eller skyllene. Og vi har jo hatt de nå i sommer. Men de påsene som vi har fått, som er nedbrytbare, de er jo så tynne. At, og hvis det er mye fuktighet og sånt noe i det du hiver, og slipper ned i bånden av den dunken, og den dunken den er nesten like stor som søppeldunken, så en skulle jo nesten tro at den drev en slags restaurant eller kafé. Får jo aldri fylt opp den. Det er maks fire sånne påser mellom hver gang de henter. Men så hender det da, hvis det har vært for eksempel reker. På reka, så er det, særlig på huet, så er det noen spisser og sånt nå. Og det skal ikke stort det før det blir laget øl i de der påsene der. Så går det i oppløsning da, av safta og alt som er inni der. Og så begynner det å lukte. Og da kommer det jo bark. Og fluer og dritt og bråta. Men jeg har ikke hatt noen lekkasje, har jeg innbilt meg da. Men det må jeg tydeligvis ha hatt, enda jeg har hatt både to påser og knyter skikkelig. Så i dag da, så kikket jeg ned der, og den lukta sto imot meg. Så da måtte jeg gjøre en ren da. Og da lurte jeg på hva jeg skulle bruke. Men det som jeg og kona var enige om, det var en god dash med oppvasksåpe. Og så klorin. Ok, jeg gjorde klar vannslangen. En god dash med såpe oppi, og så klorin. Og så lot jeg det være nede litt og riste litt på noe sånt, og så kjørte jeg på med vann da. Og så skyldte jeg godt ut av den, og nå stod det av, og så lot jeg stå og drøppe av seg etterpå. Da var all lukta forsvinnet. Så nå står den på skrå med bånd i været, ikke bånd da, men med åpningen mot sola, sånn at den tørker helt inn i det. Så da var det gjort. Men kunne de virkelig ikke finne en lurere måte å gjøre det på enn det greiene der? En påse som i utgangspunktet ikke tåler nesten noen ting, og som går i oppløsning når den kommer i kontakt med, kan det være forskjellige syrer da, som er i maten, og avfallet, og fuktighet, og så begynner det å gå i oppløsning nesten før de får hentet. Tenk om de hadde kommet for eksempel hver tre måneder nå, og det hadde blitt flere ganger så mye avfall oppi der. Nei, fytti grisen. Nei, så det der synes jeg var et dårlig valg med de påsene. Alt for dårlig, de burde vært dobbelt så tykke. Også dunken. Det kunne vært en tredjedel av det den er. Jeg skjønner jo at de skal ha de opp på de her løftegreiene på søppelbilen for å få vippa de inn. Men jeg er sikker på at de kunne ha finnet på noe som var litt mindre enn de dunkene der. Men. Vi får ta og vaske de en gang imellom. Så går vel greit til neste overraskelse når det gjelder dunker. Nå har vi fire her da. Det er sikkert noen som har fem, og for alt jeg vet. Så det var i grunnen det jeg hadde nå. Og så
klikk på abonner, så får du se mer.